starter vi der på side 87, kommunotarikk. Og vi starter med å se på koblingen og skrive ned grunnprinsippet I kommunotarikk, som altså en antagelse. 3-1. Koblingen. Skal vi begynne timen? På side 88 så står det følgende grunnprinsipp. Grunnprinsipp I kombinatorikk som altså en antagelse. Antagelsen går ut på at det ikke koblinger mellom valgmulighetene. For hvis det kobling mellom valgmulighetene, så må vi først forklare hvordan kobling det og det blir fryktelig komplisert. Og kobling mellom valgmulighetene, ikke et tema I dette kurset. Det komplisert nok som det, det skal vi forstå. Men antagelsen altså, når vi på side 88, det at det ingen kobling mellom valgmulighetene. Ingen kobling mellom valgmulighetene. Og det gjør at dette her blir overkommelig, og det kan bli fortsatt bli ganske interessant allikevel. Så la oss se på det her, at vi har for eksempel en klasse der vi har en gutt og 12-15 jenter. Og hvor mange kombinasjoner av par kan vi da danne om vi har en klasse med en gutt og 15 jenter? Jo, antall mulige valg, mulige valg da vi har en gutt og 15 jenter, altså det 15 ulike muligheter og 15 mulige forskjellige par. Gutten inngår I alle parene, men det 15 forskjellige par. Men hvis vi nå for eksempel hadde hatt to gutter, to gutter, da har det blitt to her, og da har det blitt 30. Så hvis vi har to gutter, så har vi 30 muligheter. Så kan vi også se på et annet eksempel, som kanskje noen sportmanagementfolk kan være interessert I, og det på side 88. Det fotballtipping. Og en fotballkamp, den kan ha tre mulige utfall, altså det hjemmeseier, borteseier eller uavgjort. Og I tillegg til det så tipper kupongen som regel 12 kamper. Så det betyr at hver av de 12 kampene har tre mulige utfall. Så det vi har da, eksempel, tipping. Antall mulige valg. Det betyr at vi har for kamp nummer 1 så har vi tre muligheter. Hjemme uavgjort borte. Og neste kamp har vi altså tre muligheter. Og neste kamp har vi tre muligheter og alle 12 kampene på tippekupongen. 12 stykk. Det samme som 3 oppeid I 12. Og det 531. Skal vi se, nå tror jeg skal skrive det her, så ikke alldeles. 3 opp I det 12. Og det 531.441. Så det her betyr at de av dere som driver med tipping, og skal fylle ut en tippekupong da, uten og helgardere, for det også muligheter der som vi ikke skal ta inn I bildet I dette eksempelet, så har dere over en halv million muligheter. En tippekupong har over en halv million muligheter.
over en halv million mulige kombinasjoner. Så det å få 12 rette her, det jo vanskelig. Men det på en måte litt lettere enn som så, fordi du kjenner litt laget, og noen lag jo mye bedre enn andre, og da kan hende at du har ganske sikker på at en kamp blir hjemmeseier, for eksempel. Og så går det an å helgardere, men det en helt annen business, da det her, vi ser på nå bare strikt hvor mange muligheter vi har. Så det her betyr, det da at hvis vi ser helt nederst på side 89, så ser vi det at antall mulige kombinasjoner, altså uten koblinger, da, det bare å gange sammen. Så hvis vi får til å skrive det på, det på en økonomisk måte, og la oss generalisere, og nå jeg som sagt på side 89, generalisere, så ser vi det at hvis vi har M1-muligheter er antall muligheter for valget nummer 1. M2 er antall valgmuligheter for valg nummer 2. Og så har vi helt opp til N da. Der N er 12 for tippekupongen til side. Så er det antall valgmuligheter for situasjonnummer, eller valgnummer N. Det betyr at når vi har en sånn situasjon, så er antall mulige kombinasjoner, det er bare lik M1 gange M2 gange M3, og helt opp til M, store M. Veldig forenklet sagt. Det betyr at antall kombinasjoner vi har, så må vi gange sammen valgmulighetene vi har. Kan dere, det tror ikke står der eksplisitt, men ganger sammen. Da kan dere gjerne skrive over ligning 5-3 om dere vil, på side 89, at det bare ganger sammen. Hva forutsetter dette her, at det bare ganger sammen? Det forutsetter en viktig ting, nemlig. Hva sier jeg? 3-5, ja. 3-5, ja. Det her, antall kombinasjoner som vi bare har ganget sammen, på ligning 3-5, side 89. Det har en stor forutsetning. Hvilken? Ja, det viser ikke begrensning på antall valgmuligheter på de forskjellige valgene. Det kan være hva som helst. Men det en viktig antakelse for at dette skal gjelde, at det ikke er noen koblinger. Og det betyr da, litt forenklet sagt, det at hvis vi ser på det her, at utfallet i en fotballkamp har ikke noe å si for utfallet i en annen. Hvis ikke er det kampfiksing. Så det som er saken da, at det vi kan skrive her, altså ingen koblinger. Hvor får jeg plass til det her? Får jeg plass til det her kanskje? Skriver jeg pil. Ingen koblinger mellom valg. Så hvis vi skriver det her, sånn, og så skriver jeg pil dit nå. Så antagelsen for at dette skal gjelde, at det bare å gange sammen antall valgmuligheter, altså ikke plusse, for da blir det fryktelig lite tall, men ganging, da vekster jo veldig fort. Da er det bare å gange sammen, under forutsetningen at det ikke er noe kobling, og litt tullete sagt, det er lov å gange sammen antall muligheter, så lenge det ikke er kampfiksing. Da kan vi slå opp på side 90 blank, for det vi skal se på nå, så lenge vi har en sånn situasjon, så skal vi se på nå, når vi har en endelig populasjon, så skal vi se på fire forskjellige situasjoner. Er dere med? Vi skal se på fire forskjellige situasjoner. Og det er som jeg synes er en god modell, da, er urnemodellen, og det er den urna som vi ser her. Og
Det är det som ska beskriva den situation vi ska se på resten av det kapitlet här. Så låt oss bara läsa det som står här. Det är ofta vanskeligt att tälla upp antal elementa i utfallsrummet. Det kan därför ofta löna sig att bruka urnemodellen. Tänk dig att alla möjliga utfall av ett experiment är representerat med kulor som läggs i en urne. Så drar vi kulor efter tur. Då måste vi skilja mellan om vi drar en kula, lägger vi kulan tillbaka igen eller gör vi det inte? Det är frågan nummer 1. Med eller utan tillbakaläggning. Punkt 2 som vi måste fråga oss själv. Betyder räckeföljden något? Och då ska vi faktiskt bruka en teori vi själva har lärt. Vi har två möjligheter. Med eller utan tillbakaläggning. Och om räckeföljden betyder något ja eller nej. Så var av de två har två utfall eller två möjligheter med eller utan eller ja eller nej räckeföljden betyder något. Hur många kombinationer ger det? Två i den ena och två i den andra. Hur många kombinationer ger det? Ska vi plussa samman eller ska vi gange samman? Gange samman, ja. Och hur många får vi? Fyra, ja. Så vi får fyra för att 2 gånger 2 är 4. Vi får inte 4 för det 2 plus 2 är 4. Det är tillfälligtvis här. Så att det blir tillfälligtvis det samma, men det är bara tillfälligheter. Visst vi hade haft 4 utfall och 4 möjligheter. Hur många hade vi haft då? 16, ja. För 16 är 16 gånger 16. Nej, 16 är 4 gånger 4. Men 4 plus 4 är bara 8. Så med andra ord, vi brukar faktiskt vår egen teori. Antal valmöjligheter är det samma som och gange samman valmöjligheten, då får vi antal kombinationer. Grejt. Så låt oss se på ett exempel på sidan 92. Och vi ser här då är situationen, vi ser för det så går det på sidan 90. Kristoffer større den litt opp. Og der ser du situasjonen vi er i. Vi har situasjon 1, som er med tilbakelegging og ordnet. Det betyr at rekkefølgen betyr noe. Så hvis du vil, og synes ordnet eller ikke ordnet er et vanskelig ord, så kan du skrive her på side 90, rekkefølgen betyr noe. Kan skrive det på side 90, i den tabellen der. Og den der ordna greia, så skriver det her i rødt. Rekkefølgen betyr noe. Og tilsvarende for en blå, ikke ordna, betyr rekkefølgen betyr ikke noe. Så la oss se på et eksempel som illustrerer det her, for det blir fort veldig mye teori. Så da ser vi på et eksempel der vi ser på en gruppe med 20 personer, og av de gruppene med 20 personer så skal vi velge 5. Skal vi se litt på hvor mange måter vi kan gjøre det på. Eksempel side 92. Eksempel. Side 92. Vi har altså totalt store enn 20 personer, og vi skal gjøre et valg på 5. La oss se bare litt på notasjonen. Jeg skal tippe, dette er bare min private huskeregel, hva S står for. Stikkprøve. Ja, stikkprøve, det er ikke så dumt det. Jeg tenkte selected da, av 20 personer. Så skal vi gjøre 5 seleksjoner. Det er bare en sånn huskeregel vi har for at vi kan bruke bra notasjon, for å huske notasjon. Store N, vi bruker store bokstaver, eller ofte brukes det store bokstaver på det liksom totale antallet.
Så det totale antallet her 20 personer. Og vi kan nesten se på det som 20 vi kan se på det som 20 kuler. Så hvis vi kladder litt på siden her, så kan vi se på en sånn urne. Og urnemodellen, det betyr jo det at vi har det sånn. Og så har vi fryktelig mange kuler nede i bøtta vår. Og så om vi vil, så kan vi nummerere dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pam, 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 pam. 19 og 20, 17 der, 11, 15. Ja, vi skriver ikke opp alle da. Det situasjonen, og vi skal gjøre 5. Og vi skal gjøre 5 utvalg av dette her. Og da ser vi på situasjonen igjen. Og situasjon 1, det betyr at rekkefølgen betyr noe. Det ordnet her betyr rekkefølgen noe, og vi har med tilbakelegging. Det betyr vi tar ut 5 kuler herifra. Og når vi tar ut en kule, så legger vi jo tilbake igjen. Så for eksempel da, hvis vi tar 5 valg nå, så tar vi ut en kule, så får vi 17, 2, 9, ja, altså 8 og 5. La oss bare si at dette her ble utfallet. 8, 5, 17, 2 og 9. Det kan være en måte å gjøre det på, da har vi tatt ut 5. Og neste... Men det også så kunne ha vært et mulig utfall. Et mulig utfall kunne også ha vært 9, 17, 8, 5, og hva som mangler nå? 2. Bra. Og du ser da at det her samme tallet, men rekkefølgen betyr noe. Og det betyr at når vi rekkefølgen betyr noe, og vi legger tilbake kuler, så har vi fortsatt sånn at vi har 20 kuler her til enhver tid. Så det betyr at antall kombinasjoner, antall komb, ordnet med tilbake, det lik, bare skrive sånn, det lik. 20 ganger 20 ganger 20 ganger 20 ganger 20, som altså lik 20 i femte, som 3,2 millioner. Det situasjonen igjen. Altså, vi bare i gange sammen. La oss se på neste situasjon. Situasjon 2. Situasjon 2. Og hva var det? Ja, der vi uten tilbakelegging. Det betyr at når i første gangen, hvor mange kuler nede her første gangen vi gjør en trekning? Hvor mange kuler nede her da? 20. Og neste? 15. Nei, ikke 15 neste. Vi tar bare en kule om gangen. Da blir det 19 neste, ja. Og neste der igjen? 18. Fordi at når vi først tar ut en kule, så beheller den og legger den ikke opp igjen. Det betyr at hvis vi har da antall kombinasjoner, men det er fortsatt sånn at rekkefølgen betyr noe, men nå uten tilbake. Så første gangen så har jeg 20 kuler nedi, og hva har jeg neste trekk? Ja. Jeg har da 20 gange 19 gange 18 gange 17 gange 16. 1, 2, 3, 4, 5. Dette er svaret. Det er litt sånn klønnet å regne ut da, men la oss prøve å skrive her på en annen måte. Er du enig i
at det her er det samme som 20 ganger 19 ganger 18 ganger 17 ganger 16. Og så skal vi gjøre noe lurt her. Dette står ikke, tror jeg, faktisk da, i kompaniet. Men, og det litt plass der på side 93. Så hvis dere vil på side 93, så kan dere gjøre det, men det vil stemme dere. Skal vi se, der har vi det på side 93. Da vil jeg gjøre følgende. Jeg vil ta her gange med 15, gange 14, gange 13, altså helt opp til 3, 2, 1. Men hvis jeg gange med noe, jeg kan kanskje ha en annen farge, hvis ikke denne er så synlig. Hvis jeg ganger med 15, 14, 13, og hvis jeg ganger med noe, hva må jeg dele med da for at det skal være likhet? Altså det jeg har gjort nå bare, det om vi har for eksempel et tall 289, så har jeg alltid lov å gange med 17, dersom jeg deler med 17. Eneste det jeg har gjort nå. Så hvis antall kombinasjoner er lik 289, så er jeg lov å gange og dele med samme tall. Og grunnen til at jeg gjør det blir klart ganske snart. Men hvis jeg ganger med det her, så må jeg altså dele med det her. 15, 14, 13, 5, 3, 2, 1. Kjøp akkurat den. Eneste det jeg har gjort er å gange og dele med samme tall og dele lov. For det er det samme. En dag så lyst til å rekke opp hånda og vet hvorfor jeg gjorde dette her. Hva er vitsen? La oss prøve å komme på en litt lur notasjon. La oss si at vi har for eksempel 4 ganger 3 ganger 2 ganger 4, 3, 2, 1. Det kaller vi bare 4 utropstegn. Bare for å gjøre det her enkelt for oss. Det betyr at 7 ganger 6 ganger 5 ganger 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1, det er det samme som 7 utropstegn. Men hva er dette her da? 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, hele veien ned. Så er det her bare 20 utropstegn. Og hva er det her da? 15 utropstegn, ja. Men jeg har lyst til å skrive 15 utropstegn på en litt annerledes måte. Nemlig, jeg skriver som 20 minus 5 utropstegn. Kjøp dere det. Og så det utropstegnet her, og det kan dere gjerne skrive på side 93. Det kalles fakultet. Den karen der kalles fakultet. Altså, det kalles 20 fakultet, og det her er 15 fakultet. Så det utropstegnet der kan dere gjerne skrive en pil på. Det er fakultet. Og det betyr at vi skal... Fakultet betyr rett og slett å bare gange med alle tall opp til det tallet. 1, 2, 3, 4 gange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange. Det er 7 fakultet. Ganging, altså ikke pluss. Og så kan vi sette inn det her i en kalkis. Og vi får 1,8 million, 1,860, 84. Legg merke til dette. Vi går fra 3,2 millioner muligheter til 1,8. Altså nesten en halvering. Og det var bare fordi at vi... ikke la ned i siste kula. Det er ikke tilbakelenging. Så en så liten effekt hadde så store påvirkninger på antall kombinasjoner i slutsvaret.
fra 3,2 muligheter til 1,8. Nesten halvering, bare ved å ikke legge ned i kulene igjen. La oss se på neste situasjon, som litt mer komplisert. Den litt mer komplisert, men vi må bare ta tyren ved hornet og hoppe i det. Jeg lurer på om jeg må faktisk ta og skal beholde den, og så tar jeg og visker vekk det her. Og det situasjon 3. Da det sånn at vi kan se på hva det betyr. Situasjon 3, hva vi bestemte oss for. Hva vi kalte situasjon 3, er noen som har tabellen foran seg. Hva det var igjen? Situasjon 3, det uten tilbakelegging, ok? Men ikke ordnet, ja. Det betyr at dette her, disse to trekker her, samme trekker. Så det betyr at rekkefølgen betyr ikke noe. Så det betyr at der vi, når vi hadde 3,2 millioner i sted. 3,2 der nå. Det betyr at dette er en kombinasjon, og dette er en mulighet. Og når alt dette er muligheter, så betyr det at da får vi et veldig stort tall, 3,2. Men hvis vi sier at nei, rekkefølgen betyr ikke noe, det betyr at dette og dette er lik. Disse er lik. Det betyr rekkefølgen. Rekkefølge betyr ikke noe. Betyr ikke noe. Altså, det vi kaller ikke ordnet. Ikke ordnet. Så når det ikke der, så det ikke der. Bare et kort spørsmål som dere får en feeling med hvordan retning det her går. Når vi gjør det på den måten her, at rekkefølgen ikke betyr noe, så er vi i situasjon 3. Situasjon 3, som altså antall kombinasjoner. Vil vi få mer eller mindre enn 3,2? Når vi ser på en situasjon 3, da rekkefølgen ikke betyr noe. Vil vi få mer eller mindre enn 3,2? Mindre, ja. Eller sagt på en annen måte, siden vi må sammenligne med det som hadde uten tilbakelegging. For situasjon 2 var 1,8. Så hvis dere vil, som et eksempel, så kan vi skrive her. Slå opp alle sammen på 90, siden 90. Skal vi gjøre en liten ting som kan være litt illustrativt. Hvis dere vil, skriv 3,2 millioner her på eneren, situasjon 1. Skriv 3,2 mil. For det var den situasjonen. Og så skriver vi, ja, vi tilnærmer da, bare se hva det var. Ja, 1,86 kan vi skrive da på situasjon 2. Skriv 1,86 mil på situasjon 2. Får kanskje skvist inn. Skviser inn her i situasjon 2. 1,86 mil. Og da kan vi spørre hele spørsmålet, når vi får vi sammenligne med uten tilbakelegging da. For det er også situasjon 3. Situasjon 3, vil det bli mindre eller mer antall kombinasjoner enn 1,8? Mindre. Enig. Det er den veien det skal gå. Fordi at her telte vi disse her som to, mens når vi ikke rekkefølge betyr noe, så skal her telles som en. Så det blir åpenbart mindre enn 1,8 mil. Så det vi kan gjøre da, det egentlig bare å ta hvor mange sånne forskjellige måter kan vi få samme tall på. Så tar vi bare 1,8 mil og deler på det tallet
antal kombinationer vi får ved å flytte om disse her. Så det vi får da, antal kombinationer, så må bare ha rätt ark här. Antal kombinationer ikke ordnet. Och så uten tillbaka. Det är ju lik 1,8 miljon delt på antal kombinationer vi har för att snu om dessa karan här. Så det blir bara den 1,8 miljoner så vi kan bara skriva på antal ordna uten tilbake delt på antal måter å sortere eller antal måter å sortere det her på antal måter sortere på av disse her. Og antall måter å sortere disse her på, ok, vi har fem sånne. Vi skal gjøre fem trekk hver gang. Og da har vi, skal vi bare prøve å telle litt da, bare for å se hvor vi lander her. Dette er en måte. Skal vi gjøre det litt systematisk. Skal jeg bare for å se feelingen på det her. 8, 5, 17, og så bytter vi om disse to andre. Bytter om disse to siste, og får 9, 2. I hvert fall en mulighet. Så tar vi neste. Så tar jeg å bytte om disse to bare. Eller da har jeg byttet om. Da har jeg byttet om disse. Ok. Neste. Da tar jeg å bytte om disse to karene der. Og da får jeg 8, 5, 2, 17, 9. Da har jeg byttet om disse. Så la dem bytte om 17 og 5. Da får jeg 8, og så skal 17 dit. 17, 5, og så er ingenting her. 2, 9. Og sånn kan de holde på og finne antall kombinasjoner. Og det jeg får da, sier jeg 5 stykker her nå. Sier jeg 5 stykker her, så blir det antall sorteringer. Blir da lik 1 gange 2 gange 3 gange 4 gange 5. Og det er det samme som 5 fakultet. Fordi at vi har 1, 2, 3, 4, 5. Med andre ord så setter vi inn da for 1,8 million. Setter vi inn da for 1,8 million. Og det var altså det samme som 20 fakultet delt på 20 minus 5 fakultet. Og så skal vi dele på antall måter å sortere på. Og antall måter å sortere på var 5 fakultet. Så da ganger vi med en femte. Dette her uttrykket, for vi har n lik 20 og s lik 5, altså av 20 personer som vi har nede i bøtta vår, eller nede i urna vår, så skal vi gjøre 5 trekninger. Så det her er det samme som å si at vi har n fakultet delt på n minus s fakultet gange s fakultet. Right, for vi behøver ikke ha 20, vi behøver ikke ha 5, vi kan ha whatever. Men denne fakultetsgreia her, akkurat dette uttrykket, er så ofte brukt, at det uttrykket her, det har fått altså et eget notasjon, med bare en parentes sånn, n øverst og s nederst, og ikke på mer enn det. Så hvis vi gjør det, så får vi her n øverst og s nederst, og så bare en stor parentes sånn.
Og så setter vi inn da, i kalkisen vår, som var 25, sånn, og får 15.504. To strekk foran, to strekk bak. Nå vil jeg at alle slår opp igjen på side 90. Og tabellen på side 90 så har vi situasjon 3. Og situasjon 3 på side 90 i tabellen så vil jeg at dere skal skrive inn dette tallet, 15.504. På side 90 i kompendiet. 15.504. Summa summarum. Hvis vi ser på tilbake på side 90 igjen da, og ovenfor der. Det er når vi har en situasjon, så det er to spørsmål vi må spørre oss. Spørsmål 1. Etter at vi har trukket en kule, er det med eller uten tilbakelegging? Det er spørsmål 1. Spørsmål 2. Betyr rekkefølgen noe, eller betyr den ikke noe? Det er spørsmål 3. Se på så effektene det har. Disse to spørsmålene, avhengig av om vi er selvfølgelig den ene eller andre situasjonen, betyr 3,2 millioner, 1,8 millioner, 15 000. Det går liksom dunk, dunk, dunk. Enormt raskt nedover. Enormt følsomt for om vi gjør det ene eller den andre. Så bommer vi på for det her, for eksempel, med ordnet eller ikke ordnet. Og i alle fall i noen sammenhenger, ikke alltid da, men bommer vi på det her med tilbake- og ikke-tilbakemelding, tilbakelegging, så har det dramatiske effekter. Så vi er nødt å greie å skille de tre situasjonene. Det er ikke alltid sånn at tilbakemelding har så veldig stor effekt, for hvis det er en million kuler nede her, og vi skal gjøre to trekk, så spiller ikke rollen om vi legger tilbake kula eller ikke. Da har det liten effekt. Men det vi er nødt til å greie å skille, det er disse fire situasjonene her, for den fjerde da, som er ekstremt komplisert og forekommer sjelden, det er med tilbakelegging og ikke ordnet, den skal vi hoppe over. Så av de fire situasjonene så skal vi ha tre situasjoner. Det er to ting til vi skal holde på i tre minutter til. Og i løpet av tre minutter så skal jeg si to ting. Og det er to ting som jeg er litt redd for at dere kommer til å glemme. Og det er følgende. Det er i tillegg til at vi må ha ikke noen koblinger mellom valgene. Litt tullete sagt at det ikke er kampfiksing. Så det er en ting til som er helt avgjørende for at vi skulle kunne bruke urnemodellen. Og det burde egentlig han som skrev i kompendiet skrevet. Helt øverst på side 90. Så hvis alle slår opp på side øverst på side 90, så skriver det der nå, det er bare en kort setning, og det er følgende. Skriv det her øverst på side 90, som ikke står i kompendiet. Uniform sannsynlighet. Dersom vi har uniform sannsynlighet, da gjelder urnemodellen. Skal vi først skrive ned, skal jeg fortelle hva uniform betyr hvis dere har glemt det. Side 90.
uniform sannsynlighet. Da, når vi har uniform sannsynlighet, kan urnemodellen brukes. Da skal jeg kommentere uniformitet. La oss si at vi har 20 kuler, sånn som vi har her da, nede i urna. Og lykketallet mitt er 17. Det er der. Det er lykketallet mitt 17. Da spør jeg dere, jeg har lyst til å trekke akkurat den kula og ingenting annet. En bestemt kule. Hva er sannsynligheten gitt at det er 20 kuler nede her totalt? Hva er sannsynligheten, og jeg vil ha et tall, gjerne i brøkkform. Hva er sannsynligheten for at jeg trekker akkurat lykkekula mi? Det var rett og slett hva du sa. En tjuende del, ja. Ja, det er riktig. Så sannsynligheten for å trekke P av lykkekule er bare en tjuende del. Ja, men så kan du si, nei, du har et annet lykketall, du. Ditt lykketall er 2. La oss si at du har lykketall nummer 2. Og da spør jeg spørsmålet, hva er sannsynligheten for at du trekker ditt lykketall? Det er en tjuende del. Det er det samme. Med andre ord, det er samme sannsynlighet for hver enkelt kule, for hver enkelt trekning. Da, og bare da, at det er uniform, altså samme, så hvis det er uniformordet er litt vanskelig, så skriv samme. Skriv det på uniform. Når det er samme sannsynlighet for å trekke dem for de forskjellige situasjonene sitt utfall, dersom det er uniformt utfallsrom, da kan urnemodellen brukes, og bare da, ellers ikke. For da er det en tellesituasjon. Da har jeg 30 sekunder igjen før jeg er ferdig. Og da, hvis jeg går inn på Facebook-gruppa vår, så sa jeg at jeg la ut i går en video. Her skal jeg prøve å svare på. Men her var noen som begynte på øving 2. Og det kan dere gjøre nå. Og hvis dere lurer på hvordan binomialkoeffisienten skal gjøre, så se på den videoen der. For jeg har laget en video der jeg viser dere. Der ser dere hvordan jeg bruker kalkisen, så viser dere hvordan du gjør dette her på kalkisen. Det er sikkert umulig for å se på den skjermen der, men se på den linken der. For der folk spør jo, nei, jeg skal ta 75 fakultet. Kalkisen greier ikke for å få for stort tall. Og skal jo dele på noe annet etterpå. Ja, det greier ikke kalkisen isolert sett, men det kalkisen greier, det er å gjøre den kombinasjonen av dette her, da vi etterpå skal dele på et stort tall. For et stort tall, delt på et annet stort tall, kan bli et lite tall. Og den muligheten greier kalkisen. Slik at det her, som på kalkisspråket, kalles MCR, tror jeg, det er en karen der. Se på det, så snakkes vi i morgen.